Som protest mot bygging av et kraftanlegg som ville medføre at Nord-Europas høyeste fossefall, Mardalsfossen, ble tørlagt, slo 40 personer i alle aldre og med forskjellig bakgrunn i slutten av juli opp telt midt i traseen for anleggsveien som skulle bygges på fjellet mellom Romsdal og Eikesdalen. Demonstrantene utgikk fra samarbeidsgruppen for natur- og miljøvern, og de slo seg ned mellom Rauma og Nesset kommuner. De fikk støtte fra Eikesdal og Eresfjord, som hadde ønsket kraftstasjonen på sin side av fjellet. Demonstrantene nektet å følge politiets påbud om å avblåse aksjonen, og anmeldte vassdrags- og elektrisitetsvesenet for ulovlig anleggsdrift. Tallet på teltleggere økte, anleggsarbeidet måtte avbrytes, og entreprenørene tapte tusenvis av kroner i døgnet. I begynnelsen av august gikk flere hundre raumaværinger til motaksjon, og under et opphisset møte på fjellet ble det overlevert et ultimatum, der aksjonen ble forlangt avsluttet innen dagen etter. Demonstrantene trakk seg da litt tilbake, men da fortsatte folk fra Eikesdal og Eresfjord-aksjonen for å hindre at arbeidet ble tatt opp igjen. Bygdefolkets aksjonsutvalg i Rauma sendte resolusjon om saken til Justisdepartementet. I mellomtiden fikk så vassdragsvesenet satt i gang sprengningsarbeidet på området. Til slutt sa regjeringen seg villig til å møte representanter for de impliserte kommunene for å drøfte saken. Møtet kom i stand 29. september, men da hadde i mellomtiden 25 mann fra utrykningspolitiet vært på fjellet og fjernet en ny flokk demonstranter, denne gang anført av professor Arne Næss. Disse demonstrerte mot at arbeidet på anleggsveien ble forsert. Mardøla-aksjonen utløste en heftig debatt om naturvern og samfunnets holdning til sivil ulydighet som politisk virkemiddel.